uansett hvor ofte du har vært der, så finner og ser du alltid noe nytt. Det er det som er så morsomt. Og det er kanskje også alderen som gjør noe mer, at du ser mer, jeg vet ikke. Eller ser annerledes på ting. Men det er vakkert her, rett og slett. Jeg liker meg aller best på Grünerløkka, ja. Folker som man treffer og ser, og turer langs Akerselven. Og... Ja, det er egentlig bare hjertet som blir glad.